Herre, kom din miskunn i hu. Helliggör dina tjänare och still dem under ditt värn. För dem instiftet Kristus din son, påskens mysterium genom sitt blod. Han som lever och råder från evighet till evighet. Første lesning står skrevet hos profeten Jesaja. Se, min tjener skal ha fremgang. Han skal stige, løftes og opphøyes. Liksom mange ble forferdet ved synet av ham. Han var vel verre tilrett enn noen mann, og så ikke ut som et menneske. Så skal han vekke undring hos mange folkeslag, og konger skal lukke sin munn. For de skal få se slikt som aldri ble meldt dem. Uhørte ting blir de vitne til. Hvem trodde det budskap vi hørte? For hvem ble Herrens kraft åpenbart? Han skjøt opp som en kvist for Guds åsyn, som et rotskudd av tørr jord. Han hadde ingen herlig skikkelse. Vi gledet oss ikke ved synet av ham. Han var ringeaktet, forlatt av mennesker, en smertens mann, vel kjent med sykdom, en foraktet mann som ingen ville se på. Vi regnet ham ikke for noe. Sannelig, våre sykdommer tok han på seg, og våre smerter bar han. Vi trodde han var blitt rammet, slått av Gud og plaget. Men han ble såret for våre overtredelser og knust for våre misgjerninger. Straffen lå på ham for at vi skulle ha fred, og ved hans sår har vi fått legedom. Vi for alle vill som får, vi vendte oss hver sin vei, men skylden som vi alle hadde lot Herren ramme han. Han ble mishandlet, men bar det ydmykt. Han åpnet ikke sin munn, lik lammet som føres bort for å slaktes, lik sauen som tier når den klippes. Han åpnet ikke sin munn. Gjennom trengsel og dom ble han revet bort, men hvem i hans samtid aktet på det? Han ble utryddet av de levendes land, måtte dø for sitt folks overtredelse. De gav ham en grav blant ugudelige, blant rike menn, da han var død, enda han ikke hadde gjort noen urett, og det ikke fantes svik i hans munn. Det var Herrens vilje å knuse han med sykdom, men fordi han gav sitt liv til soning, skal han få etterkommere og leve lenge, og ved ham skal Herrens vilje ha fremgang. Etter all sin møye og sjelenød skal han se lys og mettes. Min rettferdige tjener skal gjøre de mange rettferdige når de kjenner ham, for han har båret deres synder. Derfor overgir jeg de mange til ham. De mektige skal han få i bytte, fordi han ga sitt liv i døden og ble regnet blant overtredere. Han tok på seg de manges synd og gikk i forbønn for syndere. Slik lyder Herrens ord. All right.
annen lesning står skrevet i brevet til hebreerne. Brødre, la oss da holde fast ved vår bekjennelse i bevisstheten om den mektige ypperste prest vi har, Jesus, Guds sønn, som er gått inn gjennom alle himler. Han er jo heller ikke den som er ute av stand til å føle med vår jordiske skrøpelighet. Tvert imot, han er blitt prøvet i alt og har i sin likhet med oss fått kjenne de samme fristelser som vi, bare uten synd. La oss da tre frimodig frem for nådens trone, for å søke miskunn og finne Guds nådes hjelp i rette tid. I sine levedager her på jorden ba og bønnfalt han ham som kunne frelse ham fra døden, under gråt og høy klage. Og han ble bønnhørt for sin fromhets skyld. Enda han var sønn, lærte han lydighet ved det han led. Så da han hadde nådd fullendelsen, ble han opphav til evig frelse for enhver som gir seg inn under ham. Slik lyder Herrens ord. Vår Herres Jesu Kristi lidelses historie etter Johannes. Da Jesus var ferdig med å tale, gikk han sammen med sine disipler over på den andre siden av Kedronbekken. Der var det en have hvor han og disiplene gikk inn. Judas, han som forrådte ham, kjente imidlertid stedet, for Jesus og disiplene hadde pleid å samles der. Judas får da med seg vaktmannskapet, foruten betjenter fra ypperste prestene og fariseerne. Med lykter og fakler og våpen kommer de dit. Jesus, som visste hva som ventet ham, trådte frem mot dem og spurte: Hvem leter dere etter? De svarte: Jesus av Nasaret. Han svarer da: Det er meg. Judas, forræderen, står der midt iblant dem. Men da Jesus svarte: Det er meg,
rygget i bakover och fallt över ände. Han spurte den då på ny. Vem leter der etter? Och de svarte igen. Da sa Jesus, jeg har jo sagt dere at det er meg. Dersom det altså er meg dere leter etter, la disse andre gå. Dette sa han for at hans ord skulle gå i oppfyllelse. Jeg har ikke mistet den eneste av dem du har gitt meg. Da trakk Simon Peter et sverd han bar, gikk løs på en av ypperste prestens folk som het Malkos, og hun gav han det høyre øret. Men Jesus sa til Peter, stikk sverdet i skjeden igjen. Skulle jeg la være å drikke det beger min far har rakt meg? Vakten, offiseren og jødenes menn grep nå Jesus og bandt ham, og førte ham først til Annas. Annas var svigerfar til Kaifas, som var ypperste prest det året. Kaifas hadde sagt jødene som sitt råd, at for folkets skyld var det best å la en mann dø. Simon Peter og en annen disippel fulgte imidlertid etter Jesus. Den andre var kjent av ypperste presten, og gikk inn samtidig med Jesus i ypperste prestens gård, mens Peter ble stående utenfor ved porten. Den andre disippelen, han som var kjent av ypperste presten, snakket da med dørvakten, så Peter fikk komme innenfor. Det var en ung tjenestepike som stod vakt ved porten. Hun sier da til Peter, men han svarer, kaldt som det var, hadde tjenerne og vaktfolkene gjort opp en kullild og stod og varmet seg. Og Peter stilte seg der sammen med dem og varmet seg han også. Imens forhørte ypperste presten Jesus angående hans disipler og hans lære. Jesus svarte ham, jeg har talt fritt åpent for alle. Alltid har jeg undervist i synagogene eller i tempelet, steder hvor alle jøder kommer. Ingenting har jeg sagt i hemmelighet. Hvorfor spør du meg? Spør heller dem som har hørt hva jeg har sagt til dem. De skulle vite det. Men en av betjentene som stod der gav ham en ørefik og sa, er det slik du svarer ypperste presten? Jesus svarte, har jeg sagt noe galt, så vis meg hva det består i. Men har jeg svart rett, hvorfor slår du meg da? Annas sendte ham så fremdeles bundet til ypperste presten Kaifas.
Simon Peter stod där samtidig och varmet sig. Då var det någon som spurte ham. Men han benekte det och svarte. En av ypperste prästens folk, en släkting av ham som Peter hade hugget öre av invänte. Peter bara näktet på ny, och i detsamma gol hanen. De försten och Jesus fra Kaifas till Pretorie, det var tidlig om morgonen. Säll gick jöderna icke in i Pretorie, de skulle spise påskelamme och ville undgå att bli besmittet. Jesus kom då ut till dem och spurte. De svarte. Pilatus svarte dem då. Jöderna svarte. Men vi har inte kunnat göra den orden. Detta var för att det skulle gå i uppfyllelse som Jesus hade sagt. Den gång han gav till känne vad slags död han skulle lida. Pilatus gick då in i pretoriet igen och kallade Jesus för sig. Så säger han till ham. Jesus svarar. Säger du detta av dig själv, eller är det något som andra har sagt om mig? Pilatus svarar. Jesus svarte. Mitt rike är icke av denna världen. Var mitt rike av denna världen, då ville mina folk ta kampen upp för att förhindra att jag fallt i ödenes händer. Men mitt rike höre nå en gång icke denna världen till. Pilatus sa. Jesus svarte. Att jag är konge, det är dina ord. Min uppgave är att vittna om sanningen. Det är därför jag är född. Det är därför jag är kommet till världen. Och en var som hörer sannheten till, lytter till vad jag säger. Pilatus svarte. Därmed gick han ut till jöderna igen och sa. Men då gav de sig igen till och ropa. Icke han, men Barabbas.
Barabbas var en röver. Da tog Pilatus Jesus in och lot han piske. Soldaterna flättet en krona av torner och satte på hans hode. Hängte en purpurkappe på ham, trådte framför ham och ropte. Där finns en dödens fånge. Och slog ham i ansikte. På ny gick då Pilatus ut och sa till dem. Så kom Jesus ut i förtornekronen och purpurkappen och Pilatus säger. Men vid syn av ham skrek ypperste prästerna och deras folk. Korsfäst, korsfäst. Pilatus säger. Jödenne svarte. Men vi har en lov, och i följden lovet och andre, för vi har varit i Guds. Da Pilatus hörte detta, blev han ända mer orolig. Han gick på ny in i pretorie och spurte Jesus. Men Jesus gav ham icke något svar. Pilatus säger till ham. Och du vill inte tala till mig. Är det kanske inte du har varit med maktig och dina frid? Som jag har maktig och allt hos bästa. Jesus svarte. Du vill icke ha någon makt över mig, om den icke var gett dig ovenfra. Därför har han som gav mig i dina händer större skyld. Efter detta ville Pilatus ge ham fri, men judarna skrek upp och sa. Ge du ham fri, är du inte Caesars själv. En här som röstas till din konge, sätter sig upp hos Caesar. Da han hörde detta, lot Pilatus Jesus före ut och satte sig på sitt domersäte på ett sted som kallas Helleplatsen. På hebraisk Gabbata. Det var helgeaften för påske och klockan var omkring 12. Så säger han till judarna. Men de skrek. Pilatus säger till dem. Men som är korsfästen deras fånge. Ypperste prästen svarar. Vi har gynnat en fånge än Caesar. Då överlot han Jesus till dem med fullmakt till att la ham korsfäste. Så tog de Jesus med sig. Och Jesus bar själv sitt kors på vägen ut till det stede som kallas Hodeskallen på hebraisk Golgata. Där korsfäste de ham och samman med ham två andra
en på hver side med Jesus i midten. Pilatus hadde også latt skrive en plakat som ble slått opp på korset. Der sto Jesus fra Nazaret, jødenes konge. Dette ble lest av mange av jødene, for stedet der Jesus ble korsfestet lå nær byen. Og innskriften var avfattet på hebraisk, latin og gresk. Jødenes ypperste prester sa da til Pilatus: «Du må ikke sende jødenes konge, send i stedet han sa at han var jødenes konge.» Pilatus svarte: Da soldatene hadde korsfestet Jesus, tok de hans klær og delte dem i fire deler, en til hver. De tok også kjortelen, som var uten sømmer, vevd i ett stykke fra øverst til nederst. Da sa de til hverandre: La oss ikke skjære den i stykker, men heller kaste den av den som skal være. Dette var for at skriftens ord skulle oppfylles. Mine klær delte de mellom seg, de kastet lodd om min drakt. Dette gjorde da soldatene. Men ved Jesu kors sto også hans mor og hennes søster, Maria Klopas hustru og Maria fra Magdala. Da Jesus ser sin mor stå der, sammen med den disippel han holdt så meget av, sier han til henne: Kvinne, der står din sønn. Og så henvend til disippelen: Der står din mor. Og fra den stund av tok disippelen henne til seg. Nå visste Jesus at alt var ført til ende, og for at skriften helt ut skulle oppfylles, sa han: Jeg tørster. Det sto et kar der, fylt med eddik. Noen tok da og mettet en svamp med eddik, festet den til et spyd og førte den til hans munn. Og så snart han hadde fått eddiken, sa han: Det er fullbrakt. Så bøyde han sitt hode og utåndet. Dette var en helgaften, og jødene ville unngå at kroppene ble hengende på korsene sabbaten over, så meget mer som det var en særlig høytidsdag. De ba derfor Pilatus om å la benene deres knuse og få likene tatt ned. Soldatene kom da og knuste benene, først på den ene og så på den andre,
av dem som var korsfestet sammen med ham. Men da de kom til Jesus, så de allerede at han var død. De lot av være å knuse hans ben. Men en av soldatene stakk et spyd i siden på ham, så blod og vann fløt ut. Det var en som selv så det, som vitner om det, for at også dere skal tro. Og hans vitnesbyrd er å stole på. Han vet at det han sier er sant. Dette skjedde nemlig for at Skriftens ord skulle gå i oppfyllelse. Ben skal ikke knuses på ham. Og et annet sted heter det: de skal se på ham som de har gjennomboret. Josef fra Arimatea, som var en disippel av Jesus, men i hemmelighet av frykt for jødene, ba deretter Pilatus om tillatelse til å fjerne Jesu legeme, og det fikk han lov til. De kom da og tok like ned. Nå kom også Nikodemus, han som første gang var kommet til Jesus ved nattetid. Han brakte med seg en blanding av myrra og aloe. Omkring 100 pund. Så tok de Jesu legeme og svøpte det i linklær med kryddere i, slik som det er skikk ved jødiske begravelser. Der hvor han var blitt korsfestet, var det en have, og i haven en ny grav, hvor en aldri noen var blitt lagt. Og siden det var helgaften hos jødene, og graven lå like i nærheten, la de Jesus i den. Kjære brødre og søstre. Hvert år feirer vi den samme påskefeiringen. Og hvert år treffer tekstene oss, liturgien oss, på en ny måte. Så også i år. Hvor liturgien, hvor påskefeiringen så langt har truffet deg på en særlig måte, vet jeg ikke. Men jeg tror for mange så fylles i år lidelseshistorien med ny erfaring. Lidelseshistorien fylles på sett og vis med nytt innhold. Fordi så mange rundt oss i disse dager nettopp erfarer lidelse. Det kan være sykdom. Vi tenker særlig i disse dager på de som
er smittet med korona, men det kan være så mye annet også. Og det er så mange sekundære lidelser som kommer nettopp fra denne pandemien vi står midt i. Pårørende som ikke får være til stede med sine nærmeste på slutten av deres liv. Sørgende som ikke får delta i foreldres eller søskens begravelser. Bryllup, dåp som må utsettes. Så mange som kjenner på en ekstra ensomhet. I år erfarer mange lidelse på en ny og sterk måte. Men det er ikke lidelsen, det er ikke døden påskefeiringen handler om. Det er ikke lidelsen og døden som har det siste ordet. Vi forbereder oss til å feire oppstandelsen. Det nye livet som Jesus vinner for oss, nettopp med sin død på korset. Og fordi han har gått lidelsens vei gjennom korset til det nye livet, så vet vi at også i lidelsen er han oss nær. Vi har en Gud som kjenner oss i alt. Også i lidelse, sykdom, sorg og smerte er Gud nær oss. Også det er evangelium, det glade budskap. Ingenting, intet kan skille oss fra Guds kjærlighet i Jesus Kristus. Vi feirer påske. I dette hellige tridium følger vi Jesus gjennom lidelsen, men til korset, og gjennom korset og graven til det nye livet. Og i denne tiden hvor vi kanskje har flere spørsmål enn svar, la oss ikke glemme at det nettopp ikke er lidelsen og døden som har det siste ordet, men at det er livet som seirer. La oss være flinke denne påsketiden til å løfte håpet frem for hverandre. Høyt elskede, la oss be for Guds hellige kirke at vår Gud og Herre vil skjenke den fred, enhet og vern over hele jorden, så vi i vårt liv kan helliggjøre Gud, vår allmektige Far. La oss bøye kne. Reis dere. Allmäktige evige Gud, du som har åpenbart din herlighet i Kristus för alla folk, vakt din miskunnsverk, så din kyrka över hela jorden med urokkelig tro må stå fast i bekännelsen av ditt namn, ved Kristus vår Herre. Amen. La oss be for vår hellige far, pave Frans, at vår Gud og Herre, som har utvalgt ham til biskopens embede, bevarer hans liv og helse til gavn for kirken, så han kan lede Guds hellige folk. La oss bøye kne. Reis dere.
Allmäktige evige Gud, alle ting viler på din viljes råd. Lytt i nåde till våra bönder och bevar i din fader kärlighet den överhyrde du har gett oss. Så det kristne folk som efter din vilje ledes av ham kan växa i troen ved Kristus vår Herre. Amen. La oss be for vår biskop Bernt, for alle biskoper, prester, diakoner, for alle i kirkens embeder og for hele Guds troende folk. La oss bøye knæ. Reis dere. Allmäktige evige Gud, ved din ånd helliggjøres og styrkes hele kirkens legeme. Bønner oss når vi ydmykt ber for alle som tjener deg i din kirke, at de med din nådes hjelp forblir trofaste mot deg. Ved Kristus vår Herre. Amen. La oss be for kirkens katekumener, at vår Gud og Herre vil åpne deres hjerte for sin miskunn, så de ved gjenfødelsens bad får tilgivelse for sine synder og forenes med Kristus Jesus, vår Herre. La oss bøye knæ. Reis dere. Allmäktige evige Gud, du som stadig beriker din kirke ved å skänke den nye barn, styrk våre katekumeners tro og forstand, så de ved gjenfødelsen i dåpens barn får barnekår hos deg. Ved Kristus vår Herre. Amen. La oss be for våre brødre og søstre som tror på Kristus, at vår Gud og Herre vil beskytte alle som lever etter sannheten, og samle dem i sin ene kirke. La oss bøye knæ. Reis dere. Allmäktige evige Gud, du samler det som är spredt och bevarer vad du har samlet. Se i nåde till din söns jord, så troens och kärlighetens bond förenar dem du har helliget ved den ene dåp. Ved Kristus vår Herre. Amen. La oss be for jødene, at Herren vår Gud lar det folk som han først åpenbart seg for, vokse i kjærlighet til hans navn og i trofasthet mot hans pakt. La oss bøye knæ. Reis dere. Allmäktige evige Gud, du som gav dina löfter till Abraham och hans ett, lytt i nåde till din kyrkes bönder, så det folk som du först har gjort till ditt når fram till förlösningens fylde. Ved Kristus vår Herre. Amen.
oss be for den som ikke tror på Kristus, at også de, opplyst av den hellige ånd, kan finne frelsens vei. La oss bøye kne. Reis dere. Allmektige evige Gud, la dem som bekjenner seg til Kristus vandre for ditt åsyn med et oppriktig hjerte og nå frem til din sannhet. La oss trenge dypere inn i ditt livs mysterium ved å vokse innbyrdes kjærlighet, så vi bedre kan bære vitnesbyrd for verden om din kjærlighet. Ved Kristus vår Herre. Amen. La oss be for den som ikke tror på Gud, at de ved oppriktig å søke det som er rett, kan nå frem til ham. La oss bøye kne. Reis dere. Allmektige evige Gud, du har skapt alle mennesker til i lengsel å søke deg, så de først finner fred når de finner deg. Gi at ingen må støtes bort, men la alle få se din godhetstegn og dine troendes vitnesbyrd, og nå frem til gleden ved å bekjenne at du er den ene, sanne Gud og menneskehetens far, ved Kristus vår Herre. Amen. La oss be for alle den som har politisk ansvar, at vår Gud og Herre leder deres sinn og hjerte etter sin vilje til sann fred og frihet for alle. La oss bøye kne. Reis dere. Allmektige evige Gud, du som holder menneskenes hjerter og folkenes rettferd i din hånd, se i nåde til dem som har myndighet iblant oss, så det overalt i verden kan råde trygghet og fred, velferd for folkene og tankens og troens frihet, ved Kristus vår Herre. Amen. La oss be for alle dem som lider som følge av den aktuelle pandemien, at Gud, vår Far, gir de syke sunnhet, helsepersonell styrke, familiene trøst og evig frelse til den som er døde. La oss bøye kne. Reis dere. Allmektige evige Gud, tilflukt for dem som lider, se med medlidenhet på den nød dine barn lider under på grunn av pandemien. Lindre de sykes smerter, gi styrke til dem som pleier dem, ta de avdøde inn i din fred. Og i denne trengselens tid, i at vi alle finner trøst i din barmhjertighet, ved Kristus vår Herre. Amen. Høyt elskede, la oss be til Gud, vår allmektige Far, at han renser verden for all villfarelse,
helbreder sykdom, stiller hunger, åpner fengsler, løser lenker, beskytter de veifarende, la den som er borte fra hjemmet komme trygt tilbake, gir de syke sunnhet og de døende frelse. La oss bøye kne. Reis dere. Allmektige evige Gud, du som trøster de sorgfulle og styrker dem som har tungt å bære, bønner alle som roper til deg i sin trengsel, og la dem glede seg over din miskunn, ved Kristus vår Herre. Amen. Verdens frelser. Ånda oss i bedre. Se korsets tre, på det hang verdens frelse. Ånda oss i kreva. Se korsets tre, på det hang verdens frelse. Kom, la oss hylle.
Vi vil nå forberede alteret til denne langfredagsliturgiens siste del, den hellige kommunion. Når vi i dag tar opp kollekt, så er det slik at alt som kommer inn av kollekt i dag, gis til kirkens arbeid i det hellige land. Så om dere har mulighet til det, vær gjerne rause som et tegn på vår støtte til våre kristne brødre og søstre i det hellige land. Bud, og veiledet av hans hellige ord, våger vi oss inn. Fader vår, du som er i himmelen, helliget varde ditt namn, komme ditt rike, ske din vilje, som i barmhjertighets hjelp, alltid må være fri fra synd og trygghet mot all trengsel. Mens vi lever i det salige håp,
og venter vår frelser Jesu Kristi komme. Se Guds lam, se ham som tar bort verdens synder. Salig er de som er kalt til lammets bord. Herre, jeg er ikke verdig at du går inn under mitt tak, men si bare et ord, så blir min sjel. Jesus, jeg tror fullt og fast at du er til stede i det aller helligste sakramentet. Jeg elsker deg overalt, og min sjel lengter etter deg. Siden jeg nå ikke kan motta deg i sakramentet, kom åndelig til mitt hjerte. Jeg forener meg helt med deg. Tillat meg aldri at jeg skilles fra deg. Amen. La oss be. Allmektige evige Gud, du har gjenskapt oss ved Kristi salige død og oppstandelse. Bevar i oss din miskunnsverk, så vi får del i dette mysterium og lever i stadig kjærlighet til deg.
ved Kristus vår Herre. I dag er det ingen velsignelse som vanlig som avslutter liturgien, men en bønn over folket. Liturgien disse tre dagene går nærmest i ett. Vi fortsetter feiringen av påskehøytiden her i St. Olav i morgen kveld klokken 21. Da feirer vi påskevigilien og oppstandelsen her i kirken. Og som dere vet, kan dere være med oss hjemmefra. Vi ber deg, Herre, la din rike velsignelse komme ned over ditt folk, som nå har feiret minne om din sønns død, i håp om sin egen oppstandelse. Tilgi våre synder, og gi oss din trøst. La oss vokse i troen, og trygg vår evige frelse. Ved Kristus vår Herre. Amen.